Ja, jeg kjenner av meg skal gjøre et innslag i kveld, torsdag sin dør. Vevnande ikke for lunge til at innslagene kommer blir ofta for lenge, men til ringt jeg stittet det nyer, da man har negget på hjertet. Det et vers i Salme 11, vers 3. Grunnvøtlener være øyder, hvet kan hin rattvise gjera? I answer King James, if the foundations be destroyed, what can the righteous do? Grunnvøtlener være øyder, være øyder, hvet kan hin rattvise gjera? Grunnvøtlener, det som han rattvise stendur av, hvet det? Det Guds år. Han rattvise hevur, ja, for at nekkar skal kunna kallast rattvise, så det til at han lever etter avvisun standardun. Og hver standard det til hans egne standarder? Nå til Guds års standarder, eller stealar, og en steil en standarder. Ja, Guds års standarder. Hvis at hans standarden vil øyder ikke som han øyer, hva kan han rattvise så gjøre? Hvis vi vet ikke åtte nekra bøybel iver høver, hva sannløyga visste vi så? Hva sannløygans år kunne vi boa så? Hver kunne vi færre at funne sannløygan om tingene så, hvis vi ikke hadde Guds år? Så hadde vi omgang grunnvødel haft, omgang steal, omgang standard. Her har vi en tomastokk. Han 2 meter lenger, men standarden her meteren. Og han ble gjørt, det var ikke en av 1800-tallet alltid, vil si, kanskje sånn til 1600, jeg vet ikke. Jeg mener bestemt han gømd i England, eller det Frankrike, kanskje det Paris, jeg har vidt det før, men det sånn som man glemmer. Her ligger en lærestene 1 meter. Det han meteren som avgjørt, hette meteren. Han ligger her, har vi finnet meg fortalt. Og det meteren. Han avgjørende for hvor meteren og metrar skulle passa vi han. Han ligger inne i en skap, eller i en sånn glasskap i omstanden. Og jeg har tommastokk bei her i køkken og ut i skåten, jeg har tommastokk her som jeg arbeider. Det ofte at man skal teka mål, teka mat, vet du da. Ja. Teka mat, at man målar rundt. Du hever et litermål, men du hever et centimeter mat, ikke mål. Kan fortelle deg. Og det vil si at hever du en tommastokk, og hever du en meter her, så kan du fære hver stand i verden du vil, og finne at det en tommastokk, og mata en meter vi hesson, og legge han opp med hinnen, og meteren skal være loika. Og det han. Tog at her en standarder, en steal. Her har vi et lastik. Og hetta kan ikke brukes til å mata nekka vid, dette ikke fast. Hetta her, jeg har prøvd å lagt det her opp med tommastokken her. Det kan være som så 0,8 centimeter. Legger det sin til flætar, så det 20 centimeter. Og for å måte nekka visen her, det er elastisk. Det er også etterferende. Øyne finner 20, øyne finner 20,5. Øyne finner 0,5. Vi har brukt dette her. Og onker som var korruptor, hei ganske strekta her til 18 eller 20 hygg. Hvis det kunne være for vinningsskilt, så han gjørst her. Men hever du hetta, så
så er det ettfærande, så har vi en steal, en standard, og en grundvøll er bytja. Jesus tar i hans sværa i satane, tar han var frøst av, så sier han, trutja fyrir, skriva stendur. Og han vittnar til Deuteronomion, 5. Mosebok. Innanfor trutja kapitlar her vittnar han trutja fyrir. Og han sier skriva stendur, og det slert i atlan iva ut, målet var avgjørst. Han har sitterat Guds år, og han har sitterat til Guds år som var vidkommande, og Guds dømorfell, og til malen om vi til at han sitterar i Guds år, tog at Guds mater strongur, Guds dømshemmare hansara år. Jesus sier til mena Jekka gjør, at, la meg lese det, Johannes 12, 46 og 48. Om nekkar mevor høyre årmøyne, og trygg vi ikkje, døm i han ikkje. Det kom ikkje a døme høymen, men a frelse høymen. Ja, fyrir og fyrir. Så sier han og vrekar med, og tekur ikkje imot åron møynon. Åron, i fløyrtall, åron møynon, hever øyn som dømer han. Året som jeg har tala, det skal døma han av efsta degi. Året kommer døma, til det setter alt skap om at. Det sier hva det er synd, hva det ikke er synd. Det sier hva det er satt, og hva det er falskt. Falskt. Vi som King James Only, bibeltryggvande folk, vi etter håndene rattliga negg, vi veksa av gjøren i det. Tog jeg at, vi fjölkast altså. Tog jeg til bøker skriva her, der kom ut i 50-ån, midt av 50-ån, Peter Rockman og Gail Riplinger har skriva bøker som avduger disse ting, og sette det hele opp, og grafar, og sammeta disse bibelene som i det, King James, og til ikke at jeg kan feil av at King James Bibelen Guds fullkomne stel, Guds standarder, Guds grunnvadler, avvigelier, og hon bygger og ratta teksten leggelmerkes, Bæje i gamla og Nudja testamentet, og i gamla testamentet Ben Chaim Masoretska teksten, og i Nudja testamentet Textus Receptus, tar 17 og funpåsinganar. Funpåsinganar tja Robert SDN og til Theodor Besa. Men anko tog færadar og anko tog, tar færa, tar her innenfor Textus Receptus, anko til fylgjadar Erasmus og i anko hendingaverset. Men legg merke til at innanfor Textus Receptus øynløgjen om man fyrer 0,5%. Han 0,5,5%. Hvis du hever en meter og du hever tvær tomastokkar, og du legger der opp møt hver nøren, og annar en halvan millimeter ved søgene av. Så det en 100 pastor, og så det til at du sier, ja, nei, hette innanfor marsk. Men lett dere nå vite, altså det en standarder, det sånn her meteren som ligger i Paris, vi sier bare han ligger i Paris, i halvdelen ligger her faktisk. Så det til at hver den rette, og så var det sjåvande han som heier som den rette. Han som tog heier, han var sjåvande for kjærstor. Han som har vi han i rette, til at jeg har nemlig at han rette mate vårt, til dette her. Til rette metermate. Og så det til at, ja, men så saken avgjørt. Sørst du, King James Bibelen, hon stender retta grunderleie, hun stender retta grunnvødle, og så hun kommet her til, varst du, til hei og ikke nytta mer,
etla ter, okkun, vanlig og falkun, Guds år, Guds standardur vær og hebraiskun og griskun, og vi måtte søyla alt öll svær som vi da har bruk for å få, og gjøkken onkur lærd, knokkrått, rauthøtt, som de fleste av dem ikke engang tryggva Guds året, og søyla det høyla, søyla årene tja god i gjøkken griska mytologi, og griskan, og høytnan tøytning av griskun åren. Nei, det skal gjevast, og det skal tøyast rett av mannen som tryggva åren, som øya året, som øya tann som hever givet året, og det tilfellet vi King James-bøyblene. Det var frelst til tryggvande menn som tøytte hana, og gav åkna til, funn på savda, og jeg forteller der til at jeg og mange andre tryggva tog at Guds standarder King James AV 1611. Det Guds steal, Guds standarder, Guds endalige meter, som jeg kan måta sannløyka etter. Det just det som stender her, det ikke minne, og det ikke møyra, ikke minne og ikke møyra, det just 20 centimeter hvis det det. Hverstje møyr, etla minne, jeg kan måta det akkurat, hatt av det som det Just så, angenligen, nøyt han avgjør det sannløygen, 100%, ur permo i permo, eudolka. Vi lesa og i 17. Korintbrevet 2:16. 17. Korint 2:16. Nu skal du høyra meg alle her. Nu skal du høyra meg. Jeg sier der sannløygan. Jeg ikke interessert av liggen. Jeg vil ikke høyra liggen, og enn minne tala liggen. 17. Korint 2:16. Tu jeg vet du ikke som mennesker som spidla Guds år. King James sier enska. For we are not as many which corrupt the word of God. Korruptera, det at forvrenka, det at spidla det. Spidling corruption. Spidla det, det at det ikke frukst, det ikke i ordan, det ikke som det øyra vera, nå det korruptera, nå det spilt. King James ikke spilt. Det rett. Og allar moderne perversjoner av Guds åre, der ikke Guds åre, der kunne bare kallas perversjoner, der sier ikke korrupt, der sier peddle. Der merker driva handel vi. Tøyr just tøyr som driva handel vi Guds åre. Vi som King James tryggvande, vi djeva Guds åre for i ønske. Vi slett ikke interesseret i å ryka okken opp av Guds åre. Iverhøver og alt øyles ikke. Og vi elskar det for tess røgnløyga og for til at dette er sanna. Tog elskar vi det fram alt. Men tøyr hava bægi spilt og gjør handel ur det. Tøyr gjør handel ur spilling av Guds åre. Og selja bøybel. Annakvart år, eller kvart år, en nødj oppdatering og ditten og datten som skal seljast, og du ikke vi, utan du hever det nødjasta, og så måste heva det nødjasta. Ja. Og det finner jeg meg slett ikke ui, det stand jeg med ut, det tål jeg slett ikke, det vil ikke vite noe av. Jeg har givet der føresku King James Eutjabes, bei Nødja Testamentet, og nå alle bøyblene, og i postkassan. Folk hever golde fyrir det ivri i bandarugjenun til Ameriko. Victor Stakkalen, han sier at vi ikke slutjer som mennesker som rengsnikva. Men det gjør det, det har vært gjørst.
Tog tar sia og i Mika 5:2 at Jesus hever en oppruna. Og det finner jeg meg ikke ui. Det at rengsnikva, det at spittla Guds år. Jeg trykker ikke på at han Jesus som Victor Odal falsklæra. Han vil ikke vite av, han vil ikke høre om, han vil ikke kjenne. Til kunne behalda til falska Jesus. Jeg får sitte heima vid til sanna og djeva han i kvann postkassa i fargen, så til kunne lese om han og kjenne han. Mika 5:2 og hesten her Alexandriska skramplen og Victor Danielsen. Men to Bethlehem Efrata, som så lydde hevra tøye at vera mitteln 1000 juta. Ur her skal ein ganga mer ut, som skal være høvdinge Israels. Opprone hansara ur forun, fra forstøyar døvun. Sla opp opprone, løyde på te året, opprone ein byrjan. Opprone hansara ur forun, hvordan lengt det til søgjane, det bare rettelig lengt søgjane, og i forun til nokkur 1000 år søgjane. Ta heveres ned som kommer Jota, som skal være konkur, som skal være høvdinge, ta hei han sånn opprona, løyde på året opprona, til en oppspretta. Og ta første året som forklarer året opprona, til byrjan. Opphav, til her det Og det samme sier Jakob Dahl, Mika 5:8 Jakob Dahl, men to Bethlehem Efrata, øyna minst av Juda 1000. Fra ter skal til komme han som høvdingen skal være i Israel. Fra forun opphav hans. Fra evenløgans døven. Hatt satanisk liggen. Hatt ikke Guds år. Hatt lærer dem ikke salløgan om Jesus. Hatt lærer det falsklære om Jesus. Og ta i det falsklære, så det ikke lære om Jesus, men det Satans falsklære. Bibelen Dahl og Victor lærer Satans falsklære om Jesus. Du kan skøyna der vidt om hon, og du kan skåla der nyer til helvedes til hva du kanst. Jesus hever ångan oppruna. Han ikke ur forun, han fra evenløgans døvun. Det kan du bare smyrje inn ut unna ljaut og grån. Det kan du kanst. Mika 5:2 og i Guds åre. But thou Bethlehem Ephratah, though thou be little among the thousands of Judah, yet out of thee shall he, quer he to Jesus Christus, come forth unto me, that is to be ruler in Israel, whose goings forth have been from of old, from everlasting. Whose goings forth. Det stendur i gamle dansku fra 1632, hvis utgang, going forth, til å fære ut, til å byrja å gjøre om seg. Til åren til så har man litt seg inne, men nå får man ut å gjøre hvert, å skapa. Whose goings forth have been from of old. Så spesifiserer han det, from everlasting. Han byrjar å gjøre at gjøre om seg lengst siden. Men han sier byrjan fra, når han sier ikke byrjan, når han sier utgangter, det fra evigvarande. Han har ånga byrjan. Jesus hever ånga byrjan og ångan enda. Han evig god. Evnokta du Jesu Kristi goddømløyga, så du en kavhøynklodde. Jeg lær ikke ikke opp hvordan du tåler at du først opp av bia, og hvordan du fastar, og du teller beter, og ditt og datten. Men lykka fort. Du en kavhøynklodde, hvis du evnokter at Jesus Kristus god. Han god. God soneren han. Han god givin til kjennar i kjøtenen. Mika 5:2 i føreskrikken James.
Men tu, Bethlehem, Efrata, tau at tu veri til lytel mittel tusunder juda, tau utur her skal han komma fram i for mer, som øyer at vera stjøtnar i Israel. Kvars færingar fram hava veri fra ur forun, fra evutverande. Jeg færa fram til jeg færa fram av gøtt, fram av gøylar, til vi øren, jeg færa sted, eller færa ut, eller færa sted, til byrja gjer seg. Kvars færingar fram hava veri fra ur forun, fra evigt verande. Fra evigt verande. Han kom ur evløyganon og inn ut høyna. God gjørdist kjøtt. God var gjørdur kjøtt. Halleluja. Johannes 8, vers 8. Og i byrjan var året var tja gode, og året var god. Og vers 14. Og året var gjørst kjøtt. Var gjørst kjøtt. Han gjørdist ikke kjøtt. Han var gjørdur. God fægir og heilig anden gjørdu året til kjøtt. Heilig anden skugga iver Mario og kraftens haksta. Og det som var gitt i henne var den heilige lotur som var gitt i henne skulle kallast sonur Guds. Og ta var han. Og han god, kommen i kjøttet. Året var gjørst kjøtt. Hver året? Jo, året var god, stendur vers 8. 4 Timotheus 3:16. Og utan strusmål, mykjel løndardømur godlilaugans. God var given til kjennar i kjøttenun. Hatta finner du ikkje i Alexanderskun vesepapyre. Du kan sløyta vi lupp, du kan sløyta vi lummalikt, du kan sløyta vi lasara. Du finner ikkje året god i hesten versenun tja Victor og Dahl. Her stendur bare han som var given til kjennar i kjøttet. Han som var given, ut alle given til kjennar i kjøttet. Det sier ikkje til at Jesus er god. Men ut i retta teksten her stendur god, her stendur Theos. Theos. Halleluja. Her stendur det gamle dansko, her stendur tja Luther. I Luthers av Bibel, unrevidiert fra 1545. Ja. Det er du ikke. Det er jeg. Og alle disse prestadrumpene som geng og rausa seg av Luther og krekvas i 18 fransar rik, Luther er ikke kjent vitt år. Han er ikke kjent vitt år av Bibel. Han er kjent vitt munna Bibel, Luther. Ja. Halleluja. Nå, det skal finnes en standardur. Hvis henne rettvise ongan standard hever, så hever han ongan autoritet, og jeg har nemlig lust etter det nå, men jeg gjør det nåttra, og at her, etter nøkron, talaren, og til fire kommer at det blir bare mer utvattnet i det. Til jeg har funnet, og tar så raffinerer, tar doa så vel, men her er ikke myndeløyge. Og det øyneste tar kunne komme til hva sikten øyne til kunne hukse et her. Ferdig å hukse et her, men tar kunne omgang avgjørdan, endaligan, avløydande standard djeva folk noen sier, hette er det, nå har vi fortalt det. Hette er det, nå har vi fortalt det. Og jeg måtte gjøre til at jeg skriver en vimersing under dette video jeg lurte etter, at la meg fortelle deg nekra sannløykar. La meg fortelle deg trutjar. Så sier nummer 8. Jesus Kristus er øynaste vever til feiren. Til en avlydande sannløyke. Nummer 2. King James Bibelen er Guds år. Rønt og skurst. Ærer er jo ikke. Og nummer 3. Jøren er fløt. Vi bygger ikke. We are not on a planet. We are on a plane. Jørgen er fløtt. Til å lære Bibelen med. Og NASA og alt det her moderne vitenskapen, han kan etta græs og skruppe av og halda munn og ikke si om 8 år. God til vi tala. God til vi tala. At jørgen er fløtt.
Och så säger vi det, jag lämnar ge vad det kommer bara två sannlagar i bonus. Paven är antikrist. Och mormoner är ju inte ett pette kristner. Då är det kavhøytner. Så att det allutande sannlagar. Att det ting som är void, att det ting som är helt har mist hötte fyra än av nokta. Kan bara fortälja där. Josva han skipa i sol och måne är stegga och sol och måne stegga av. Och Bibeln säger till att jörn är still och kan inte vikast. Och Bibeln säger till att jörn hever en brøyt og en långt. Det har vi lyst tvärfyrir i Guds året. Bæg tja jobb og i oppenberingene. Jörn hever en brøyt og en långt. Det hever en bølter ikke. Men det hever en bår. Ja. Jörn er fløt. Jeg er så glad for det. At det gikk opp for meg. Det gikk opp for meg i desember 15. Og det er bare etablere, altså. Jeg fører jøkken Guds år. Alt, det var en halvfjers vers som jeg studerer i og gjør det et innslag om det. Det ligger ut i KJV. FKJ, og det. Du kan sløyde på det. Du kan sløyde på det. Guds flata gjør det eller annet. Og lort etter det til. Halleluja. Gjør det fløt. Og vi bygger under en kople. Det er en fastur kopel, og stjøtnene er ute i kopelen. Og mitt omanfyrir Norskpølen, her er Norskstjøtnen, og piver her er Guds trauna. Kan jeg bære til å fortelle. Og mer er fløytande lukka mykje hva du helter. Jeg har fortalt deg sannløykan. Er jeg bare interessert av det sannløykan? Og jeg har igjen. Jeg har Guds metur. Jeg ferdig ikke til nekran prest, nekran teolog, at læra meg nekka som helst, altså. Man kan bare halda munn, man kan eta græs, eta surhøgj og tjeiar, og halda munnen saman av seg, til hva øyne for teologer kan. God, du har lært meg. Jeg har salving fra en høyleia, og man tarvar ikke at nekar med å lære meg. Det er det som Guds ord sier 1. Johannes 2:20 og 22. Halleluja. Jeg vet ikke hva Guds ord sier. Ja. Det er under 14 år siden jeg var tås av en gamla mann her Ronavug om en teologisk spurning til å være om forskjellig. Han sier at det var en brennetrykkvand gammal med hvor han bør for at snakka vi prest. Ta miste respekt for du gamla mannen at han skulle være så buttur, altså. Du presteren tjokken ikke en gang frelstur. Han er en... Ja, whatever. Han ber ljøsa av å være bjarstur. Han ber navn av å være bjarstur, men han er svarstur. Han svarstur. Ja. Han bor i en djupare svartare lui skal fortelle deg. Ja. Jeg fyllt jo ikke nyer her han fyr. Ikke en millimeter. Han rausar Platon og spotta i Paulus brøv og spotta i Bibelen. Bønt opp i egen av meg. Det er han aldri tåra gjørst av predikastålen. Men det gjør han for mer, og jeg glemte aldri. Og til å fyrir djevelet. Jeg fyrir djevelet omgant hui. Ikke for han hvis han blir omvendt. Så at... Nei, så det som jeg gjør det var til at jeg skaffet meg tver gaua bøker, eller nekra gaua bøker, og fann så tver ordentlige gauar, som fører grunnt igjen i Jøgnen Guds år, og jeg sa sannløygan sjálfur, og fra Jesu egna munne. Halleluja. Matteus 9:9, at vær siløyse grunden til at du blåst at det blev skilt, og kona var, mæsken kjøtta var han som var sillæsur, to varst av skiltjur, så drog vi du ikke hår om du giftet jo patur. Det var min spurning, her fikk jeg svær på det her fra Jesu egna munne, og det svær jeg hei angan tog hørst fra nøkrun manne. Ja, jeg hei sett det fra Jesu egna munne, jeg behøver ikke spyrja nekran mann, angan. Ja, angan mann refererer meg
eller konferera med, eller spurs med fire om han spurning sin søjane. Således det at heva Guds standard. Ta han rattvise djarvur. Ta han rattvise djarvur til han void sannløygan. Jeg må eier dette nyr et år her, og 4 Timotheus 4:6. 4 Timotheus 4:6. Om du setter brøvernar og i endurminning om hese ting, skal du være en gaur tjenare i Jesu Krist. Nørdur opp og i troar åronon, og av gauar godslæro. Nørdur opp av troar åronon, til det som vi tryggva til læran, og av gauar godslæro, gauar doktrin, til det som byggjer av Guds år, til det som Guds år talar klart, til det som vi byggjer av, hver at du hever nått. Ja, nørdur opp til du måste få fast under fötter. Du måste vita att det här är inte åtte det och ett annat morgon och ditt och datt och vars det är ordentligt. Jag färg har ju med hoxi om det här. Alltså, vet du om att det är så? Vita? Ja, det var det som det gjorde och i Thessaloniko. Tar för heim och kanna om att det inte var så. Som Paulus har sagt. Men tar funnit det att det var så. Men disse prætikomennene det tar seg ikke ferdig heim og granske til Bibel, tar seg bare ferdig og hugsi om det her, og tar tåsa leisriv av Guds åre, tar lykka nesta staur og ta nir og et vers, eller et pikkel det her, tar ikke grundiga oi Guds åre i det, nekver. Det kan ikke fylja. Jeg kan ikke fylja tog. Jeg har til å imøte Bibelen til Jakob Dahl og Victor Danielsen at tar hava givet ikon tver helvetes perversjoner. Helvetes perversjoner. Tver helvetes perversjoner. Tver spiltar perversjoner av tvåmon Satans Bibelen. Ja. Jeremia 23, vers 36. Og byr i Herrans skulle til nevna øymøyra, til at kvørsmans år skal være byr i hans, til at tid hava spilt årene tjøyne livande gode, tja Herra herligana gode varun. King James enska, hun sier, for ye have perverted the words of the living God. God til vi giv okkun søyne år, ikke sånne tankar, ikke sånne God ikke giver okken hetta til standard. Hetta nyttar ikke til en hundans lorst. God vil giver okken en aludande tommastokk, en endalian aludande ein til King James 1611. Endaliga funpussa til resten her millimeteren som vi snakker om, han er avgjørt. Det skulle være så hetta, pikke little ting, og i 1600 var alt avgjørt. Men du skal løyta vel for å finne nekran mån i middelen av King James Bibel fra 1600 og en fra 1611 til den samme bøtjen. Her kom onkra prentvittler inn, og der ble vi av ta for alle mulige veier, og det var av øynighet og i omkron og i prenting, til at alt ble sett ved blod, og det ble sett spegelvendt atanfra. Det ble sett spegelvendt atanfra, og det var feiler av hverjar ble så jo. Og i 1600 ble det alt rotet opp, og hette han Bibelen. Og til Guds standarder. Og her ingen slupper og ikke en gang og i 1 millimeter. Altså 20 centimeter øyter 20 centimeter. Ingen slupper og det just det Og til det jeg har givet det vi tar vitan om hesa at hon feilafrøy, fullkomliga, alløytande. Hver centimeter kan løytast da, hver millimeter kan løytast da. Hvert år, hver firesetting, alt det høyla. Tog har vi tøyt hvert år, og hver firesetting, og alt det høyla.
millimeter 4 millimeter. Så løs at teker du varst, teker du 1 meter altså, 100 centimeter, 1000 millimeter, og legger det opp et, kommer du vi føresko King James, 2 meteren hon djevor, hon sier at dette er så. Hon sier at Jesus ikke hever en opprona, men hans utgångter, hans erfaringar fram fra evigtverande. Hon sier det her, og det det som enska sier i røystene, whose goings forth are from everlasting. Og det altså legger du til opp møte kvar nøren, så ungen slupperoi, det fullstendig 100% lykka. Og det det som sier der, at det det som skal heva, og jeg finner meg ikke i nøkron øron, og jeg legger ikke ui av kristen lov at det var to her i kveld, huggelt å møte her i kveld, skal finne folk en kaffe, og prysa, og hva penger og her, og hva sleten av jøkken her, og kjenne hantan, hei, Jesus var siktende, bye, for et brei. Nei, og så brukar alt en alexandriska perversion, og så alt en økumeniskare, og en økumenisk vagne til Rom, det det. Det alt det høyla av en økumenisk vagne. Til at hakste mevor, pastoren i bibelfellet, sammen vi katolikken. Altså, tar man gjør til at så man blindur, og så ferda, man gonger, altså, ut av vojavenje, man vet ikke. Man ikke fører for å feisa nekka, heldur. Det akkurat det som vet. Man ikke fører for å feisa nekka. Og man elskar ikke sannløygan. Man elskar det vårt, jeg vet ikke, et eller annet. Kanskje kan man si prysan manna, mer enn prysan gods. Jeg vet ikke. Jeg har lagt meg etter tog, at elska og søkja prysan gods, og ikke prysan manna. Du prysar av mannen, ta verje så alldøylig ikke. Jeg vil kanskje mer spott av enn nekar annar i førja landet av mannen. So be it. Jeg legger ikke ut da. Jeg legger i sannløygan. Halleluja. Galaterbrevet 4. Nu för telefonen som jag bränner ut kvar lötu. Galaterbrevet 4, vers 16. I tog våren til graf fudgjende, av tog at sier til sannløygan, spurte Paulus Galaterne, I nu våren til graf fudgjende, av tog at sier til sannløygan, var det så gale? Han visste hvordan folk Sier du dem sannløygan, sier du dem til at de fallen fra Kristi, og Kristus frantje av gagnadøymon, til at de var skilt seg fra Kristi, til at de gikk ingen onde launa som vet til frelse, så det hver forbann, hver forheksa det kun altså. Og kjeven ekkar og pratika det kun en annan Kristus enn han som tida var tidlig vi, han var forbanna og sier han tverfyrir der point. Og så han vet at det rettelig hører ting han sier vidt deg, så spyr han deg, det til våren dikkara fudgjende av til sier dikken sannløygan? Det til våren dikkara fudgjende av til sier dikken King James i Guds år? Og at bei Bibelen Chadal og Victor og tver alexandriskar helvedes perversjoner av tvøm Bibelen. Ja, så byet. Så må jeg bare være til grafutjente. Jeg lett ikke ut da. Jeg elsker Guds år mer enn meg sjalvan. Never mind tikkun. Jeg var til sjalvor, at jeg elsker Guds år mer enn meg sjalvan. Ja. Så skulle det være alt tal og rettelig gauare loj. Så jeg var til mennesker at jeg elsker seg sjalvan mer enn sin nasta. Og så sier jeg at jeg heter mennesker, at jeg omgang elsker, jeg vet hva det sier. Jeg vet vel hva det sier. Det kalter, og ikke gau nekran, og ditten og datten. Jo, jeg vet hva jeg skal være gau vi, og hva jeg skal lyde av, og hva jeg skal ikke lyde av. Det stender Jesus at han troes ikke tiltøra. Johannes 2, fra vers 23, og ta i han vær i Jerusalem og omleipen til porsjoner, og hatøyer det i noen tro og mennesker og navn hans herre. Ta i der sjau kraftaversen som han gjør det, men Jesus troes seg ikke tiltøra. Han tiltroes ikke tiltøra. Han la ikke av deg. Han troes ikke tiltøra.
av til at han kjente allar menn. Og tørva ikke at nekar skulle vittne om mannen, til at han visste hva ui vær ui manne til menneskene. Jesus visste hva bor ui hver manna hjärsta. Da var det i øysene, og jeg stål ikke en gang på mitt egna hjärsta. Jeg stål på Guds år. Jeg stål på Guds år at rønsa mot hjärsta, og genga undan min hjärsta, og leta opp min eio, så det suttje hver skal genga. Jeg grøp ikke og spyrje og løyte min egna hjärsta. Her gjør det her, og ikke hukte på Kristus, så var det jo svartasta myrskre. Jeremia 16, vers 9, hjärsta svika fullt oppom allting, og vevn løyseliga vont. Hver kan kjenne det? The heart is deceitful above all things, and desperately wicked. Who can know it? Hver kan kjenne det? Hjärsta vevnløyseliga vont, og svikafullt. Du kan ståle på ditt egna hjärsta. Du kan bæra ståle på, hvis du er fyllt og fyller, og heldur Guds åre framfor din egen, og fyller ditt hjärsta ved Guds åre, så kan du ståle av Guds åre, ikke bæra test til at nå bor i din hjärsta, nei, du måste hava det for din egen, så at det kommer inn i ditt hjärsta, og gøyma det ut i din hjärsta, og fylltja du, og vera byande menneska, og vera løyter av andan, til at anna, til Rom 8:8, til vita det vel, Bibelen til Dal og Victor hava bare helten av versen. Og det bare 8 lyde døm om, tar mangla en 16 halv vers, og 42 til 41 halv vers, og år og setningar ut om alt. Rom 8:8, først King James. Det er testevegna no ungen fordøming til tøymen som i Kristi Jesus. Så stender det rett. Som genga ikkje etter kjøtun, men etter andan. Hatt Guds centimetermat. At til ungen fordøming til tøymen som i Kristi Jesus, men som her er rett, genga ikkje etter kjøtun, men etter andan. Hese badna døpte kyrkjehøytninganer, hese evja fortapt og nøy som sier så var evja frelstar baptistaner, tar heva bare til ikke fordøming for han som er Kristi. Punktum. Og så halde det til, så er det lukka mykje. Og så genga det etter kjøtnen. Nei, som genga ikkje etter kjøtnen, men etter andan. Du skal være i Kristi, og for å framhaldende være i Kristi, så måst du genge etter andan. Du måst daglig gjøre til kjøtt, velge kjøttet fra, velge halsens gjerninger fra, gjøre der, kua til likam, for at ikke to som er prætka for øren og vittna for øren skal fra rigen attor. Og du skal genge i andan fram etter, halleluja. Så fullfører du ikke gjerne kjøttens, hvis du ganger etter andan. Det er sikkert lagt bare 5 mer. Halleluja. Hetta var det ble 3-4 centimeter. 3-4 ja, vi alltid akkurat i egen og til. Jeg sier det sånn og rattlese under for tøyna. Det er ikke det blinker etter. Men det som skulle si det er at jeg har Guds centimetermat. Og jeg vet hver grunnvatteren er, jeg har sannløygan. Folk kommer rundt. Anke slingur av alt sånn, anke sår tvalt som det er. Vekkvæsen her. At det dårlig slett øynest tapette. Det skal være fullkomlig rundt og rett. Og viser det bare et annet døme til er, ja, la meg fortelle deg det til er, jeg har jo ofte tidlig til døme fyrr. La meg takke det. Altså, bare til dømes Genesis 2:6, altså. Enden av versen, and man became a living soul. Den Bibelen er brukt i 21 år, hun sier, og mever gjørdest en livande vera. Og til å si alle moderne perversjoner, det er, hvis du hikker etter den ensko eller amerikanske Bibelen, Victor sier altså så all her, til at han har haft King James framfor seg øysene.
Tog at god skapte mannen, han gjør det av dust gjerrerne, han anda inn i hans næsar lufsandan til likam og anden, og tog i det kom saman, så kom fram en sal. Her er du likam, anda og sal. Mævren anda, sal og likam. Hatt det tog god skapar. Han skapar ikke mann som likam, anda og vera. Det gjør noen mening. Fullkomlig lengt henne vekkere. Du sier til at Bibelen tja Dahl, hon elastisk. Hon heldur ikke stikk. Ta du matar 20 cm her, så det 0,6. Og du bygger et hus, du bygger, altså, ikke etterværende, alt for kjærst. Om grunnvallen veri øyder, kvært kan hin rattvise gjerra. Tja mer ikke grunnvallen øyder. Jeg har jo en klett. Han King James. Jesus Kristus bor i sin åre. Øyt av navnen Jesus Kristus åre. Sånn at øyt han vis ut år. Og jeg har det. Jeg har det. Og tog det så valgsiktene at jeg prøver ikke å løyte av mine egne styrke. Føler meg nå lukket som up to it. Altså, føler meg nå trøtter, jeg sov i et la, har vi bein nok, og ditt og datten, nei, jeg kan løyta av året, til fokusere bein nå, løyta hele andan, djevde, åpna munnen, til det som anden sier, så begynner man bare, og så det til i året, inn i året, og så kommer kraften her, hun bor i året noen, halleluja. Ja. Jeg har en klett, og han ikke som kletteren tja hinnom, skal jeg si der. Altså, kletteren tja mer, han ikke som kletteren tja Falkakirkene, eller tja Babsunon. Han heldur morlutur klettur her. Jeg skal si der at førjar og basalt, men jeg bor i Hetlandet. Her granitt. Og her standa 3000 år gamla borger i øst og vest, bant utanfor Lærvik en 3000 år gammel borg. Hon ikke høtt via dette, om en stormur kraft, om en orkan kommer her, det detter ikke. Tog at støynene flæter, granitt brottnar i flavon, til så fast, og så ligger dette sålasnar, og sånn oppe etter. Her en ris og høgt, rundt tørn stender ut i en ødkjærbønt. Og til steg her i 3000 år, til fra Pikta-tøyene, lengt av vikingene kom, fra Pikts-tøyene. Og til det som forteller der, til det at King James-bibelen, hun granitt. Hun granitt, hun diamant. Og til altså klettur. Jeg sier det, det klettur. Deuteronomion 32 og 31. Då jag torra klettur, torra till kyrkene og babsunon. Torra klettur ikke som okkara klettur. Så sier du, hver så okkara? Du sitter her ansamadler. Ja, jeg sitter her ansamadler om meg. Men jeg finner det av tog at det faktisk bare fløyre som halter vimmer. Det suttja ljøse, varst du, ja? Jeg fortalte det til heimasyn fyrre kveld, eller gjørskveld, at det en som heter Pastor D, han heter Pastor Daniel, han driver et arbeid i Ungarn alltid. Han og systeren hans, så ble han hapsauer for at han var tog som heter Pavan. Teaching knapt her i Bretlandet, han kom atter, han ble teaching, avhørt om teaching, han snakket om New World Order, han avdugar alt det her, avdugar storslag, avdugar eliten og alt det her. Han ble sett fast i et halvt år. Jeg skriver til hans her, tvärferier. Jag säger att New King James en satanisk förfalskning av Bibeln. Jag ber han kan det här. Och säger att det var King James Bibeln han skulle bruka. Han alltid brukte New King James. Nu kommer han ut att du fångstle och börjar göra video. Och han citerar King James. Bära King James. Halleluja. Han kom ner till sannlagan. Han var säljause. Han var flotsgivare kletten. Ja, torra klettur ikke som okkara klettur. Nei, min klettur altså ikke bare min personlige, men altså han kletturin. Min kletturin. Hver tøyn? Ha?
Kvar klättrar det in. Och jag ser där så fortäljer där att det har en tomastock som alltså som metern inte 5 mm så innan. Han är inte elastisk. Han får inte handa av nej, han är fullkomliga bounce. 100% ettfärande. Just väl. Så ser jag det ja men du är så. Du säger att du är här, du säger helvetes. Vad ska att helvete till? Vad du vad det betyder att akkurat är helvetes? Det måste att helvete öda. Och det är utblåst härifrån. Och det är lite av helvete. Liggen är lite av helvete, helvete är ligg. Djävulen färlig när den är. Maria var ikke en modj. En modj en halvårs handløgje. En modj en halvårs handløgje, og en halvårs handløgje en halvlig. Slå opp hva et modj merker. Ta merker i første leie, hvis ikke det er feil. I første leie en ung, avgift kvinna, og i øren leie en jomfru. Ja, kvart var Maria? Var hun ikke jomfru? Er ikke sikkert? Jeg slå opp i de gamle bibelen, King James var hun a virgin. Og i gamle dansk var hun en jomfru. Jomfru. Altså, det er 100%. Her er ikke rom for det, ikke slupper i, altså. Ikke elastisk. Fullkomlig, hun var en jomfru. Jomfru. Og da var hun. Leser du Matteus 8, så sier du til at Josef kom ikke nær henne, han var ikke kommet etter henne. Hun var funnet ved baden av halk andan. Altså vi halk andan, hele anden gjør det henne ved baden. Hele anden gæt Jesus i møvlivet Mario. Tog var hun en jomfru. Hun var ikke en ung, avgift kvinna. Satanist piss. At det heter det. Og til rett og godelig som er hætta til. Og jeg har ånga respekt for det, og jeg tåler ikke at folk livrer for det, tåser for det. De kunne skruppe av. De kunne gjøre seg vel å gå til sannløyken. Hva feiler det kun? De er blind hvis de sørger til at jomfru er det som Maria var, og til det rette året her, til det som hun var. Og til det øyneste rette året som er stand her, og til det som stender først King James. Men til jeg vet akkurat hva det er. Jeg vet akkurat hva det er. Folk bakkar attor, tog at det ser til, jeg vil ikke populærer. Altså, jeg vil ikke populærer. Pastoren tog seg med, det er sånn lærte med her, og hese folkene her, hvis jeg skulle ferdig at Hilde vi, eller brukt enskrig King James, og før skulle sagt at hette den rette stelen, standarden. Og Hilde hette fram og sagt, hette Guds ord, sva sier Herren, og alt som ikke taler samsværende ved at her er liggen, ja, så vi er ikke populærer, altså. Og ja, det er det som er. Problemet er at du elskar prysan manna, ikke prysan Guds. Det stender om tøyr, tog at tøyr elskar og prysan manna, ikke prysan Guds. Staklaner. Og det tåle er slett iver høvor. Ikke tøy at jeg kan se der da at det er bare så om du tåler å høyre det edla, ikke, men jeg søker og elsker prysan Guds. Så du prysan til at prysa til at rausa, til at hosa godt om, til at sige du har valgt rett, du har gjort rett. Vi har velget hetta så du gjort rett. Til det som jeg kjenner i min hjärsta fra gode. Det er at jeg har tidsi støv vi tar rett og prater ikke til og halde meg til det og bøy til og gjev i øren til og ditten datten. Så er det noe her inne som ordentlig at du varst. Du gjørs rett. Du gjørs rett.
Ikke bare sånn her mittenveien, ikke bare sånn her nøkerlunda, ikke bare sånn her oppe med det tangerande, eller lykke innanfor, nei, bare fullstendig platta over i sannlagan, og dunks, heter det, her stand jeg, hva er morgla minne? Og det kjenner man føler det. Og allmyndelig godt. Lukas 8, 28, her sier King James, føreskan og leser føresko, og angelen kom til henne og sier, «Heil og sel, tu som hatt erst inda, Herren er vitt der, valsigna erst tu, mittlun kvenna. Blessed art thou among women.» Dalstakkalen sier, valsigna eller prysa erst tu av kvinnen. Og hatt tog at Dalsa Bibel et katolst helvedes lorst av en satans perversjon av Bibelen. Jeg har sagt det sannløygan. Det kan du bare smyrre inn i tunne ljaut og eier, og si at jeg ljaut og eier, det har vi ikke. Jeg har sagt det sannløygan, at hatt løyer til at det åpner fyrir til satanisk og falslæro, at kvinner stand og prysa Mario, og mussa standmyndur offra blommer, brenna røykels og knela framme fyrir Maria, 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 til helvets vis falslærerne. Det er falslæra. At prysa Mario er falslæra. Vi tar iver høver seg prysa Mario. Eller valsigna henne. Hon vær valsigna mittlun kvenna, mittlun kvinnor, mittlun alla kvinnor som har funnest, ein som god til signa vi så mittlun høyre og fram og kjær ratte at han valgte just henne at dela iver og gita sin son og i mauløyven og han med å være jomfru. Og nå finnes ikke haksta og mesta høyre neka kvennmannsbaden og gjør nekrande hever finnes ikke til kjemmer å få. Det fikk Maria. Hon valsigna mittlum kvenna, for valsigna henne god. Ok, det gjør ikke henne til godomlige, det gjør ikke henne til iver menneskeslige, nekka som helst. Hon har i bruk for det, er være frelst. Hon har i bruk for det, frelsere. Og det sier hun, og i samme kapitlet kan jeg holde seg til hun katolsk og drumpon i fargen. Og halvkatolikon i folkekirkene. Og i Lukas 8, 24 sier Maria, fra vers 46, Lukas 8, 46, og Maria sier, Salmoen hatt setur herran, og min ande hever frøtse og i gode frelsara moinon. Hvor var frelsaren? Jesus. Han er god. Han er god. Min ande hever frøtse og i gode frelsara moinon. Sørst du, angelen sier vi Josef at han skulle kalla han Jesus. Kom nå til Matteus 8, 21. Og hon skal bære fram en son, og du skal kalla navn hans Jesus. Tog at han skal frelsa folk ut fra synden torra. Han skulle gjøre Jesus tog at navnet Jesus merker Jehoshua. Jehoshua. Ikke Jashua. Jehoshua. Jeho er Jehova. Og Shua er frelsa. Jehova er frelsa, eller Jehova frelsa. Guds frelsa, Jesus er frelsa. Frøtse hever ande moin og gode frelsara moin, og i gode til tabatni og hei i bøtjen som er giten av gode feir, av gode heilige andan, god sonur, kommende kjøte, giten i henne mauluve. Halleluja. Henne er frelsare. Henne er frelsare. Jesus er min frelsare. Halleluja. Takk og lov. Underfullt, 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 og gjør det fløt. Og er det slett ikke svekker? Svekker? Nei, er det ikke svekker?
rettelig velbegavad. Det var det självor. Och det självor. Jag fick goa karakter. Jag fick en goa mial karakter i 2000 flotje. Jag fick utmärska karakterer i student. Jag är 11-12, 20-12 sådana. Ja, onkel vanlig. Det var färna matematisk dåligt. Det skulle färna målslig dåligt. Jag viltest innan matematisk dåligt. Jag fick låga karakterer i matematik, älsfröj, stödfröj och ävnafröj. Men målsligt, 20-11. Og bæði franskun, enskun, danskun, førskun, allan tøy. Slett ikke bøytur, og slett ikke svekkur. Det var det vel av. Og jeg tål slett ikke, jeg finner meg slett ikke, og jeg nekkar sida. Lur slett ikke etter noe sida. Og jeg er slett ikke til daglig til sida, altså du er bøytur, altså du er vanlig, det synda sier det. Det er drepa seg sjálvan å sier det. Det finner meg slett ikke, det har vi omgående funnet, jeg fann meg ut før, men så jeg bo i Osland i 6 år, så har vi ikke funnet meg ut. Ja. Det er bare i fargen at den her develsens janteloven at alt ligger og nyrgjør hver annan. Det finner vi slett ikke. Finner vi slett ikke. Det er så vel.